عديتتش وعديتتش تحت الخوخ. يلا يا بنات صار وقت النوم. يلا بابا تعالوا صار وقت النوم. I had a dream I was seven climbing my way in a tree. I saw a piece of heaven waiting in patience for me. I kveld legger millioner av mennesker seg fanget i krig. Også i morgen vil de mangle vann, mat og medisiner. Sammen får vi hjelpen helt frem. For a soft place to fall.